Nå skal jeg vise hvordan vi monterer armeringsjern med jernbindertang og jernbindertråd. Først så lager vi en bøy på enden av tråden. Legg tråden bak armeringsjernene. Ta tak med tanga. Vrir og åpne tanga så mye at du får inn tråden. Vri rundt og stramme tråden imot armeringsjernet. Vri rundt en gang til. Stramme litt mer. Og vri så langt du klarer. Og klippe.